fire er det altså da som skal lage dette programmet. Ja, sammen med Tiptop her da, som skal lage dette programmet, men så satt og diskuterte, hva skal vi kalle det da? Liksom, hva er liksom, et navn på programmet, ikke sant? Som er ganske viktig da, liksom, hva skal vi kalle programmet, liksom? Og liksom, hva kaller det hva som helst, eller da? Men så kommer det da, liksom at navnet er TV, og da er jeg flappet. Lå mutteren til sengs, både sliten og trøtt. Og rundt omkring senga stod ledelsen klar. Skal vi kalle opp programmet etter noe vi har? Skal vi kalle det da Kapo og U-L-A-P-en? Da slo av mor i sengestolpen alvorlig men. Nei! TV, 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 TV. Det er navn for et program som kan. TV, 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 TV. Det er program for sitt bedre land. Så lo dem litt da, etterpå. Så kom vi på TV, og vi var så flink. Vi inviterte gjester, og skjøyde litt på blink. Og så sjefene samlet seg, og vi skal om noe. Da gikk vi inn i brakka, men det har jeg å lo. Og før det han spurte så strengt hva det var. Er det noen som er stemme her, og ledelsen sa. Ja! TV, TV. TV, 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 og det er sjefen da streng og presis. TV, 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 TV. Neste gangen så blir det litt ris. Og så lo vi litt da, etterpå.